Hei! I denne videoen skal jeg vise dere hvordan dere kan vri på figurer. Først så må man da markere figurene man ønsker å snu rundt, og vi tar da disse to. Så må vi velge symbolet her for å få opp disse ringene. Vi kan dra i hver av disse ringene for å snu i den retningen vi ønsker. Ønsker vi å snu ting mer nøyaktig, kan vi trykke på den her og skrive inn hvor mange grader vi vil snu i hver retning. X er da den røde ringen, Y er den grønne, og Z er den blå. Hvis vi nå setter alle disse til null, så går vi tilbake til ingen vridning. Hvis jeg nå skriver 3 her, så vrir vi 3 langs den grønne ringen. Og på samme måte kan vi gjøre med de andre to.